Står med Kristoffer Hoven, som da spiller i nettoppspillkamp mot Kongsvinger. Hva tenker du om kampen? Jeg synes vi gjør en veldig god første omgang. Mener egentlig at vi bør sette både to og tre. Jeg har noen sjanser der som jeg kanskje burde score på. Og jeg synes i første omgang har vi veldig god kontroll. Kommer mye rundt på sine, gode kontringer. Skårer et fint mål. Men så er det et eller annet som skjer i en omgang, som jeg ikke helt klarer å si noe på akkurat nå. Som gjør sånn at vi ikke får til det samme som i første omgang. Men så klarer vi å allikevel gå med seieren, så det er veldig fint. Hva godt smaker det å få sett den straffen i debuten? Det er selvfølgelig veldig godt. Som spiss så vil du absolutt score flest mulig, og det er bra for selvtilliten og er veldig viktig med en god start. Så jeg ville bare ta den straffen og sette den i mål. Så. Hva tenker du om å komme til en klubb som Sogndal? Jeg tror det blir veldig bra. Være med på et lag som kjemper om opprykk er alltid gøy. Det er et veldig godt lag, et ungt lag. Der jeg selv er ganske ung, men det er mange som er yngre enn meg her, har jeg lagt merke til, så da blir jeg vel en av de som er litt eldre. Men det er veldig mye kvalitet i det laget, så det blir veldig bra. Det var i grunnen, så takk skal du ha, så lykke til videre. Takk.